Mirar por chat y que se estresa. Mirar por quiere. Oh, es tímido, ¿no? Hun greier ikke å få det ene hjulet av fortauet. Skal jeg gå og hjelpe henne, eller? Hun står opp. Jeg har fortsatt ikke greid det. Hun parkerer skrått. Er hun helt dum i huet? Og så stakk hun, tror jeg. Nei. Hun kommer tilbake. Hun greier fortsatt ikke, hun vet ikke hvor hun skal synge.